klokka er 7:10 straks. Jeg har satt klokka til å ringe ganske tidlig i dag. Jeg skal på møte klokka 9, men jeg hadde egentlig planer om å gå og trene først. Men så har jeg ganske vondt i beina, så jeg tenker at jeg bare går en tur i stedet. Så jeg skal gjøre det før møtet. Jeg tror jeg faktisk gjør det før jeg spiser frokost til og med. Så vi skal bare, ikke vi, jeg skal kle på meg og gå ut en tur. Det er faktisk ikke så veldig varmt ute. Det var 12 grader ifølge Yr. Så jeg hadde lagt fram en sånn knetights som jeg hadde tenkt å ta på meg, men jeg har også lagt fram en lang tights, så jeg tror jeg skal ta på meg den i stedet, fordi at 12 grader er ikke mye. Så vi gjør det. Ta på oss nok klær, for vi skal ikke fryse. Håpet mitt er å komme meg gjennom morgenen og komme meg på møte uten at Guro våkner. Vi får jo Mikkel i dag, så Guro skal få lov til å på en måte sove så lenge hun klarer i dag. Fordi jeg ikke spiser frokost før jeg skal gå tur, så prøver jeg å få i meg et glass med vann, sånn at jeg har noe i magen. Så det er målet, å få i meg det glasset her mens jeg nå gjør meg i stand. Jeg skal bare kle på meg. Jeg gjør meg i stand etterpå når jeg har vært ute og gått tur. Hvorfor jeg går tur så tidlig var for at jeg var litt sånn usikker på om jeg hadde lyst til å ta meg en dusj på grunn av luggen og sånn. Men jeg tog litt hårspray. Hjelper altså. Og så trenger jeg ikke det. Da er jeg klar. Skal bare ta på meg sko. Den treningshøysen her har lommer, så jeg kan legge ting i lommene så jeg slipper å dra med væske. Det er litt deilig. Samtidig så skulle jeg jo hatt med meg det kameraet her da. Jeg skal bare vlogge med telefon. Hvem vet? En liten tur på en sånn her som jeg aldri husker hva heter, men der er mamma liker å være om sommeren, men nå ser jeg at de har fått brygge her og greier. Jeg hadde egentlig avtalt med Guro at jeg skulle gå innom bunnpris etter at jeg hadde vært på møte i dag, for vi trengte tre ting før vi får liksom tatt ukeshandlinga i morgen. Men nå går jeg forbi Kiwi rett her borte. Jeg lurer på om jeg skal gå innom der, for jeg tror de åpner 7. Jeg vet ikke når bunnpris åpner. Og klokka er 7:50. Så kanskje jeg går innom der i stedet. Så slipper jeg å tenke på det etterpå. Jeg hadde også på en måte glemt at det var skolestart i dag. Så jeg møtte masse ungdommer på vei til skolen. Så god første dag på skolen, de som begynner på skolen i dag. Som sagt, skulle ikke ha mye. Skulle ha poteter, og så hadde vi ikke mer bananer, så jeg kjøpte det, og det passer bra, for jeg kjøpte meg, eller ikke kjøpte meg, jeg lagde meg kjøleskapsgrøt, men så hadde jeg ikke noe frukt å ha oppi, men nå har jeg det. Fiskeboller skal vi ha på onsdag sammen med mamma. Jeg og Guro gikk helt tomme for oppvassåpe lørdag kveld, vel? Etter at butikken hadde stengt, så det måtte vi kjøpe. Jeg liker jo best å bruke den fra Normal, som heter Berg. Nei, Sydney heter den. Men det får holde med First Price enn så lenge. Og så måtte vi ha mer brød. Frokosten er klar. Så jeg skal bare spise den. Det er cirka en halvtime til jeg bør tusle og gå igjen. Så før det så skal jeg få i meg frokosten og skifte. Da har jeg fått skiftet og er klar for møtet mitt. Har også tatt med meg en kaffe, for jeg rakk ikke å drikke det her hjemme, så da er jeg klar til å gå. Jeg er litt tidlig ute, men det gjør ikke noe. Da kan jeg bare bruke litt lengre tid. Og så
I dag så skal vi skrive den praksisavtalen, og så blir det nytt møte med deg jeg skal ha praksis, og så vi alle sammen kan skrive under, og så begynner jeg da mest sannsynligvis første uka i september eller noe, så dette blir veldig, veldig spennende, jeg gleder meg. Guro har stått opp. Jeg skal få tatt oppvaska som ikke vi fikk tatt i går fordi vi ikke hadde såpe, nå som jeg har kjøpt såpe. Og så må vel Guro ha noe frokost snart, og da er det vel tid for lunsj for meg. Så, ja da. Men, altså klokka er 10:10, så det er ikke det at Guro har sovet drit lenge, det har hun ikke. Jeg har folkens til 10:09, men jeg visste ikke at du, jeg hørte ikke at du kom hjem. Ja, men også når du ikke hørte at jeg har kommet hjem da. Jeg vet. Så det var jo ikke det at jeg bråker når jeg kommer inn, men... Nei, du går tydeligvis overraskende stille i dører. Japp, jeg gjør visst det. Ja. God morgen. I går når jeg hadde livesending, så fikk vi hjelp til å skru på sånn anti-shake-type ting på kamera. Så vi håper jo at det har hjulpet litt, spesielt fordi at jeg og Pia skjelver. Vi hadde dette problemet med telefonen også, innimellom, at telefonene ristet mer enn det som er normalt. Men ja, vi håper at det her hjelper litt. Jeg sovna, ja, jeg vet at klokka hadde rundet 4 når jeg sovna i natt, jeg fikk ikke sove. Og så våkna jeg 10:09 av meg selv, så da fant kroppen ut at nei, trenger ikke mer søvn enn det, så kanskje det gjør at jeg sovner tidlig kveld, ikke sant? Jeg høres ut som jeg er 3 år og fortsatt driver med lur og sånn, men sånn er det. Så ja, nå skal jeg og Pia filme en TikTok, for vi skal lage oss litt lunsj, eller det blir frokost for meg da, jeg har ikke spist noe enda i dag. Pia har vært oppe tidlig i dag og gått turer, og jeg liker jo sånn... Turer? Ja, ja. En tur fram og en tur tilbake, Pia. Jeg gikk jo til møtet mitt da, men... Ja, ja. Ja, men i hvert fall så skal vi få filmet en video i hvert fall, før vi skal hente Mikkel i dag. Så i dag kommer godgutten tilbake, vet du. Det gleder jeg meg til. Guro gjør seg klar til å filme TikTok av det vi skal lage til lunsj. Som vi skal lage en voiceover på. Det som var sånn. Kamera. Ikke så verst du får det til, Guro. Ja, ja. Lunsjen min blir en sånn tunfiskrøre med denne King Oscar tunfisken som jeg har funnet ut at vi synes er så god med thai. Hot thai chili smak, og den er hot, det merket vi når vi hadde den i salat, så vi skal bare bruke en boks. Guro ordner salaten, og det her er den tunfiskrøra som mamma er så glad i, bare at vi tar en litt annen vri da, fordi vi bruker en annen type tunfisk. Jeg tror kanskje den tunfisken her hadde blitt for sterk for mamma, og så tar vi litt isbergsalat, faktisk. Isbergsalat, prøver jeg å si. Så tunfisk i en bolle, og så litt majones. Som blander sammen med litt rødløk. Gud, dette var veldig vanskelig å få til uten å brekke armen. Skal jeg hjelpe deg? Ja. Nei. Så rører man det sammen. Og så skal det i wrappen samme litt tomat. Da er senga til Mikkel tømt. Trampolinen er satt ute i stua igjen. Ballene er lagt klart. Og senga er redd opp. Lakene er lagt på. Og soveposen henger klar til i kveld. Guro har dratt for å hente Mikkel i barnehagen. Jeg skal
begynne på maten. Vi skal ikke spise riktig enda. Vi spiser ikke før sånn i femtida. Mest sannsynligvis. Jeg hører musikk, men jeg vet ikke hvor jeg hører. Det må jo være utenifra, men jeg bare skjønner ikke, for det høres veldig sånn lavt ut. Men det er ikke noe som kan spille musikk her nå, for at jeg skrudde av musikken på telefonen min før jeg begynte å filme. Så ja da. I morgen så skal jeg på nytt møte med praksisplassen for å signere denne praksisavtalen og sånne ting. Noe som jeg gleder meg til. Det er ikke like skummelt denne gangen. Så jeg skal gå dit sammen med veilederen min da. Men jeg er absolutt ikke like nervøs nå som jeg var forrige gang. Vi har spist middag og lekt masse. Nå skal jeg ta meg en dusj før Pia skal ut og gå tur. Så jeg skal løpe gjennom dusjen, som det heter. Jeg har 40 minutter på meg før hun skal av gårde, så jeg har ikke dårlig tid enda, sånn sett. Men jeg skal i hvert fall få dusja. I morgen så skal jeg til legen. Jeg må levere Mikkel til klokka 8 i stedet for klokka 9 i barnehagen, fordi spespøtten kommer. Så egentlig så hadde jeg jo timet legetimen sånn at jeg skulle kjøre rett fra levering til byen, men på grunn av at jeg skal levere tidligere, så kan jeg dra hjemom i morgen. Det blir jo ikke lange stønner sånn sett, så vi får se. Men ja, da skal jeg ta meg en dusj. Det blir deilig. Og så skal jeg fortsette å leke med Mikkel, tenker jeg. Mikkel har sovnet. Så nå... Han sovnet på sofaen sammen med meg da. Jeg sovnet ikke, men han sovnet. Han måtte sovne på sofaen sammen med tanta si i dag. Han var ikke helt med på det å gå inn og legge seg i senga. Så da... gjorde vi det på den måten i stedet. Nå har vi fått plukket opp litt leker og varmeflasker, for det har vært tingen i dag. Jeg og Guru skal jo ha livesending i september, fordi vi har vært på YouTube i 10 år. Da skal vi ha 10 timers livesending. For at... ja. Det var en motorsykkel, det var en bil. Det var en bil. Et eller annet hørte ut som var gærent med den bilen, men det var en bil. 10 timers livesending. Det blir søndag 15. september. Vi tok en avstemming på YouTube. På YouTube fellesskaps... ja, og spurte hvilken søndag som passer best. Det må jo være en søndag vi ikke har Mikkel, selvfølgelig. Så søndag 15. september på YouTube begynner klokka 11. Ja, holder på til klokka 9. Hei og hå. Det kommer til å bli kjempegøy. Det kommer til å bli spennende, så hei og håp, da ses vi kanskje der. Men, vi ses jo før det. Ja, ja, men hvis dere har lyst, altså, dere trenger jo ikke å sitte og se på alle 10 timene, men hvis dere har lyst til å stikke innom, så er det hyggelig. Men da sier vi tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Vent, hadde ikke vi en bursdag? Ok, da kan det hende vi må ta tilbake den zvup, og så må vi sjekke om vi hadde en bursdag, og så kan vi si ha det igjen etterpå. Skal vi se. Ja da. Ja, vi hadde en bursdag. Adele fyller år i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Vup, vup. Og vi skal vi se. Jeg er så stolt av deg og alt det du får til. Mange klemmer fra mamma og Oda. Ja, koselig. Da kan vi si tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi i morgen.